1870 ble forfatteren Nils Kjær født i Holmestrand. Herfra kan vi skimte Son over på den andre siden av Oslofjorden. Holmestrand har sågar æret sitt bysbarn med en flott statue. Her sitter en splitter naken Nils Kjær og skurer over til sitt kjære Son, der han bodde i så mange år. Forfatteren er berømt for sine epistler og essays. Han var også en beryktet og fryktet teaterkritiker. Huggormen er hans favorittdyr. Kjent er hans utsagn: kritikk er ikke vitenskap, det er kunst. Mange kaller Kjær gullpennen i norsk litteratur. Andre mer eller mindre fortjente merkelapper er forfyllet bohem, polemiker, reaksjonær anarkist, panteistisk stemningsstyrker, språk- og lyvekunstner. Anekdotene om ham er mange og gode. Nils Kjær er nok mest kjent for teaterkomedien Det lykkelige valg. Av mindre arbeider, Den ypperlige epistelen fra 1911, Julibrev fra Son. Man er uenig om hvordan Son egentlig skal staves. Like siden gamle dager, da trelasthandelen florerte og hollenderne kalte Christianiafjorden het water opp til Son, har det dobbelte O sittet i byens navn. Kofferne er forsvunnet, glansen er tapt, og nu holder også det siste minnet om den, det ene O, på å forsvinne. Men fremskrittet lar seg ikke stanse her til lands, og kan Son ikke gjøre noen positiv innsats, så hindrer dog ingen oss fra å tone vår liberalisme med en liten avknappning på bokstavbudsjettet. Vi skriver altså Son. Om byens historie vet jeg for øvrig lite av viktighet å meddele, og nødes til å forbigå den i taushet. Det fortelles at sorenskriver Falsen skrev sitt første grunnlovsutkast i Huitfeldtgården, men Son har aldri hovmodet seg av å være grunnlovens egentlige vugge, og byen har også savnet familier som kunne opprettholde en tradisjon. Uten på noen måte å kunne kalles litt sindige, lever vi for dagen og har ingen trang til å stikke oss frem og utmerke oss. Fra det 18. århundre står der igjen en gammel, vakker kjøpmannsgård, som Dørnbergers pensel har gjort kjent. Andre monumentale byggverker finnes ikke. Vi har hverken kirke eller rådhus eller skole eller fengsel. Barna undervises på bedehuset. Vår øvrighet residerer i Drøbak, vårt politi bor i Hølen, og skulle noen føle behov for å arresteres, bør han endelig ikke la seg avskrekke av den lange og dårlige vei. Om noen art av industriell bedrift er der i Son ikke tale. Lengst nord i byen rager en ensom skorsteinspipe til værs i minaretaktig ubrukelighet fra et nedlagt sagbruk. På tomten omkring den ruster skinnelegningen over henrotnede sviller, og litt sønnenfor byen ligger Sons verft, eller verven, bestemt til bygging av lystkuttere og motorbåter. Det er moderne og tidsmessig utstyrt i alle måter, og det er nedlagt. Mellom disse to industrielle uvirksomheter innfattes Son som en liten juvel, vennlig og hvitmalt, med blomster og ledige øyne bak de blanke ruter. Med sønnene til sjøs og sommergjester i de beste stuer, og barn, barn, som overalt og alle veiene stråler av protest mot den ledige dag, og fyller den med lekens skjønne, rastløse alvor. Alt dette må ikke forstås som om vi i Son slett intet bestiller. Tvert imot, vi handler og vandler, vi fisker og tilbringer under tiden dager og netter til vanns, vi har smeder og bakere, skreddere og skomakere i vår midte,
og vår artistiske sans er så utviklet at vi endog har valgt en kunstner til ordfører. Men vi gjør ingen blåst med vår flid. Vi virvler ikke støv i været med våre stormskritt. Vi virker i det hele tatt beroligende på anstrengte nerver. Men dessuten har Son den fordel at verdens larmende trafikk ikke berører den. Vi leser morgenavisene først samme dags aften, og de brave menn som har forestått samferdsvesenet i dette strøk av landet, har heldigvis virket bakvendt og mot sin bestemmelse. De har fått henlagt Soner jernbanestasjon så vel isolert fra menneskelig bebyggelse som mulig, og mens vår naboby Hølen i alle fall har banelegeme hengende som et luftsyn over sine tak, er adkomsten fra Son til stasjonen besværliggjort ved hjelp av en sindrig og vidløftig omvei. I Son er Hølen berømt ikke alene for sin mølle og sin jernbanebro og sitt apotek, men især for sitt samlag. Det ville kunne hende seg at de to søsterbyer rent glemte hverandre, om ikke denne institusjon hindret samkvemmets tynne tråd fra å briste. Det fullkommen alkoholsvake Son har sitt nødvendige korrektiv i Hølen, som stadig leker med ildvannet, som kan berolige sine tørstige sommergjester med at det har Hølen i bakhånden, og berolige sin egen samvittighet med at det dog ikke er som hint Hølen. På sin side kan Hølen nyte godt av det pust, mondent liv som tilføres fra Son. En viss moralsk fordel er utvilsomt på Sons side, en utvilsom materiell på Hølens. Samlaget i Hølen er som man ser en såre viktig innretning, og dog henger dens bestånd i et hår. Ved forrige avstemning gjorde en eneste stemme utslag. Skulle vedkommende borger eller borgerinne av Hølen innen neste avstemning være død eller ha ombestemt seg, eller skulle et fremmed forbudsivrig individ imidlertid være innvandret, ja, så sto vi der. Og nå står vi der. Da jeg akter å nyte denne verdens goder mens de ennå finnes, tar jeg min båt og ror til Hølen. En gang sa Kjær, det er omveiene og forsinkelsene og sidesporene som beriker ens liv. Roturen opp elva Såna, som renner ut i Son, er legendarisk. Kjær ror opp til den lille innlandsbyen Hølen, der samlaget er å finne. Samlaget er den tids vinmonopol. Der er ingen livlig ferdsel på Såna. Man skulle ikke tro at den danner den naturlige forbindelse mellom de to viktigste steder i Vestbyherd. Belemret som dens løp er av kampesten og råtne tømmerstokker, er den kun navigabel for mindre farkoster. Og allikevel møter jeg, like ovenfor Sonsbroen, en enkelt fisker fra det indre. Han akter seg efter grundig overveielse til fjords. Han har tenkt som så at siden Hvittingen bevisligen ikke går opp i landet, kunne det være snodig å se om den muligvis oppholdt seg i sitt element. Til den ende har han rustet seg ut med en mektig svart kaffekjel. Han skal ligge ute til natten på en strand rent for seg selv. Han skal sanke ved, gjøre opp varme og koke kaffe og få seg en evinnelig røyk og være fullkommen i fred og behagelighet. Vi feller en åre hver og glir tyst forbi hverandre med et kjent nikk. Vi er ute på rent tidsfordriv. Bak oss slumrer våre plikter. Verden ligger oss åpen. Alla er stor. Nei, det er slett ingen trengsel på Såna. Og allikevel møter jeg straks efter atter en båt, en munter lystsnekke med unge mennesker som tilskyndet av sin naturs foretagsomhet allerede har vært oppe og utforsket kildene.
Såna er en besyndelig elv. Dens kilder må søkes helt oppe ved hølens samlag, men da disse ingen lunde monner, må den hente vann ute fra fjorden. Den har egentlig ingen betingelser for å subsistere som elv, men elv vil den være. Og så løser den problemet på den humoristiske måte at den flyter baklengs og mot sin bestemmelse. Blant flodene er den altså en slags kjerring mot strømmen, men stri er den ikke. Sagt modig glider den tilbake i seg selv som et grublende sinn, og speiler himmel og bredder i blank og blid uvitenhet om sin originalitet. Jeg skåter min båt i Sonas egen retning innover mot kildene. Nu og da passerer jeg gopler som har fått smak for innlandsklima og på en egen livstrett måte sleper sin gelé gjennom det brakke vann. Sive knipser mot åren og gnisser engstelig når jeg kommer for nær bredden, og en sjelden gang plasker en villfarende ørret i farvannet. Breddene er loddene av orekratt, og røttene tufser seg fritt i luften, hvor isskuringen har skåret ut lerbunnen. Andre steder skubber grunnfjellet glatte nes ut i elven, og bjerkene heller utover med sitt fine frynseverk, sitt ned mot vannskorpen som er belagt med en matt hinne. Det er simmel av alt det blomsterstøv som gyver utover elveflaten. Det blomstrer. Der er drysset ned fra solen millioner spraglete stenk fra dets spektrum. Det er som om en regnbue var sprengt og splintene av den i en byge var slått ned over engene. Det blomstrer. Jeg når endelig båtstøen ved Sonas nedre katarakter, som nu høysommer seg ganske tørre, og begi meg oppover den støvete landevei til hølens hjerte. Under jernbanebroen, hvor togene til og fra verden larmer, ligger posthuset, som bestyres av maleren Carl Johan Holter. Hvis bilder skildrer landskapet om Sona, helst i høstprakt, med tente løvlier under høy og kjølig himmel. Også menneskenes løp kan erte seg som Sonas mot bestemmelsen. Samlagets lille skjenkestue er møblert med spyttebakker som markerer alle de punkter på gulvet hvorhen bøndene ennå ikke er nådd frem med sitt spytt. Her er så mange fluer at stamgjester under tiden ikke tror sine egne øyne, men disse små ulemper til tross har stedet sin nødtørftige hygge og sin berettigelse. Ved en forfriskning i disse enkle omgivelser kan en passiar trives. Det er et vennlig lite tilfluktsted for den måteholdne Dionysos. En beskjeden oase hvis kilder ingen lunde er giftigere enn alle de kvalme flommer av hykleri og nid som uttømmer seg i forbudsfanatismens mudder. Jeg sitter en stund og følger bøndenes samtale. Den dreier seg utelukkende om klokker, og ender med et klokkebytte og en kjøpskål. Jeg forstår ikke, men bøyer meg for bønders person for klokkebytteri. Selve tiden synes det mindre verdifull enn dens målestokk. Den iler i alle fall mens de bytter. Og dessuten må der være svindel i trafikken, siden enhver er hemmelig utilfreds med sin egen nepe. Så bryter vi omsider opp, og jeg beser einen, og da jeg endelig ror hjemover, lyser fullmånen meg nedover Sonas bukter, og akerriksen skraper i livsglede på sitt lille fattige instrument. I 1924 døde Nils Kjær, 54 år gammel, i huset sitt i Son. Huset heter Pjåken. På 50-tallet skrev forfattervennen Gabriel Scott til forfatterkollegaen Odd Eidem: «Kjær, den makeløse Kjær,
det beste hodet av dem alle, den morsomste, en av de ypperste penner Norden har hatt. Etter å ha både hørt og sett Kjær, kan det jo passe med å avslutte med hans ord. Som tilskuer kommer man aldri til kort i livets spill. Som deltager er man alles bytte.